Vet du hva et familieråd er? Nei, det vet jeg ikke. Nei. Nei. Vet du hva et familieråd er? Et familieråd, ja. Det er som man kan rådføre seg med hvis man har problemer med familien, eller innad i familien. De fleste vet ikke hva familieråd er. Ja, hva er det egentlig? Et familieråd er nesten et møte, hvor familien blir spurt om de vil være med og snakke om hvordan du har det. Du er sentrum, du er i fokus. Det snakkes om hvordan du har det på skolen, hjemme og ellers. Familieråd er en fin måte å samles på, og på å bestemme ting, og på å finne løsninger. Hva snakker dere egentlig om på familierådsmøtene? Det er 5 utgangspunkter i møtet. Hvordan har vi det i dag? Hvordan vil vi ha det framover? Hva skal til for å få det til? Og hvem skal gjøre hva? Men det beste med møtet er at jeg kan være med på å bestemme hva vi skal snakke om. Hvem kan du invitere med på dette her? Hvem som helst har lyst til at skal komme. Den nærmeste familien din er som oftest invitert. Mamma, pappa, onkler, tanter, av og til søsken. Men også personer som ikke er i slekt med deg. En venninne, læreren din, eller kanskje naboen. Men du må også være til stede en koordinator, en støtteperson for deg, og en ordstyrer og sekretær som vi velger. Hvem er det du har invitert da? Jeg har invitert mamma, pappa, onkel og bestemor. Fetteren min skal være min støtteperson, og koordinatoren min. Hva skal støttepersonen hjelpe deg med egentlig? Støttepersonen min skal hjelpe meg med å få sagt det jeg vil. Hvis jeg vil ha ordet eller si noe, så kan støttepersonen min hjelpe meg med det. Hva er det koordinatoren gjør da? Koordinatoren hjelper meg med å invitere alle jeg vil skal komme. Hun finner en dato og et klokkeslett som passer. Og så passer hun på at møtet går som det skal. Gruer du deg ikke til det her da? Jo, veldig. Men jeg føler at jeg må prøve. Jeg har snakket med noen som har prøvd det, og de har jo ikke vært skuffet. Alle har sagt de har syntes det funket bra, og at det har gjort hverdagen deres lettere. Og alle må jo grue seg til noe her i livet. Tenk for eksempel også hvordan Luke Skywalker gruet seg til å slåss mot Darth Vader, som var faren hans. Og noe av det beste også med dette møtet som gjør at det ikke er så skummelt, er at det er jo gratis mat. Så pizza da, eller? Ja, pizza. Og så skal bestemor ha med kake da. Hva skjer hvis det er noen som ikke vil komme? Hva om ingen møter opp? Der hjelper koordinatoren meg. Hun skal snakke med alle på forhånd og sørge for at alle som er der for at de vil komme med forslag til hva vi kan gjøre. Ingen skal komme og krangle på møtet. Og hvis det er noen som absolutt ikke vil komme, så kan de skrive noen forslag på et brev. Så kan koordinatoren eller noen andre si det på møtet for dem. Så hva får dere ut av dette møtet? Vi skal finne løsninger på spørsmålene våre. Avtale hvem som gjør hva. Hvem jeg skal bo hos, for eksempel. Hvem som skal hjelpe meg med lekser og skolen. Hvordan skal vi bli bedre på å snakke sammen? Hvem kan jeg ringe hvis jeg lurer på noe? Og hvem skal følge meg på trening? Ja.